Ja, vær så god. Du kjempeflink. Rolig å sette seg. Rolig å sette seg. Veldig bra! Så flink! Veldig bra! Hvert. Ja da, så flink, jente! Bra! Flink, jente! Kanutten tisser. Bra! Så flink, jente! Jøss en gang. Skulle jeg vise hvor ille du altså. Ja da, det var rein kjære flaks, hæ? Det var rein kjære flaks, altså. Ja da! Flink jente! Kjempeflink! Veldig bra, altså! Ja, da du får fortjent. Bra! Flink! Det så vanskelig! Thank you.
Du så søt. Ja, du så himmelig. Ja da. Ja, der var vi. Sånn var det. Så flink jente. Å, så flink jente. Ja, så flink dere for den. Ja, så flink dere for den. Men du ikke ferdig med den. Nei, du ikke ferdig med den. Nei, så flink dere for den. Å, så flink dere for den. Så flink dere for den. Da blir jeg sliten i huet av å tenke. Vi er så sliten i huet av å tenke.